bak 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 kluck bak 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 kluck kluck bak bak bak. Og nå, ifølge tradisjonen, ønsker jeg deg velkommen, Ryan Zumofsky, til Rough Riders-familien. Vi må få deg ut herfra, kompis. Noe er forferdelig galt! Bekka! Bekka! Hitter den! Natur-Kate, Keith Mack, Rake Backburn og Don DeLio. Dere er best! Vi er best, Swan! Dere kom akkurat i tide. Rough Riders dukket opp og viste seg å være romvesenskyllinger som tar over skolen og verden og alt sammen. Ta det med ro, gutter. Vi tar over nå. Ja, vi klarte det! Å nei, sjokkbølge. Og det er derfor Rough Riders kylling er favorittmaten min. Slutt! Ja! Yeah!